I dag så skal jeg dele et profetisk budskap med dere. Jeg satt meg ned, og det kom bare noen ord til meg. Og det er sånn det ofte gjør for meg, så da skriver jeg bare det ned, og så leser jeg bare det som jeg fikk. Og så håper jeg det blir til velsignelse for deg, og at det treffer. Så skal jeg bare lese det her til deg. Fienden har prøvd lenge å stjele din glede fra deg. Kom til meg og la meg fylle deg på nytt med gledens olje. Min glede vil styrke deg og holde deg brennende for meg. Djevelen er en løgner og løgnens far. Han har hvisket sine løgner til deg, og det har tatt fra deg synet på meg og sannheten som vil bevare deg i fred og glede. Stå ham imot og proklamer sannheten, og han vil fly fra deg. Jeg brenner for deg, mitt barn. Min omsorg og kjærlighet for deg er evig og ufattelig stor. Du kan stole på meg. Jeg vil aldri svikte deg eller forlate deg. Du er dyrebar i mine øyne, og jeg elsker deg. Søk sannheten i mitt ord. Bruk det som ditt våpen. Det er virksomt og skarpere enn noe tveegget sverd. Du er ikke alene. Jeg er med deg i kampen og vil igjen fylle deg med glede. Du har ingenting å frykte. Jeg har kontroll. Jeg er din Gud, og jeg er den som holder hele jorden i min hånd. Håpets Gud skal fylle deg med all glede og fred i troen. Amen. Jeg har bare lyst til å be en bønn for deg. Du som kjenner at gleden har blitt tatt fra deg, djevelen har stjelt det fra deg, jeg bare kjenner det i min hånd. Det er noen som opplever det, at gleden er borte. Og gleden er vår styrke, og den skal igjen fylle deg. Og håpets Gud, det står det. Det er et bibelvers, den siste setningen der. Håpets Gud skal fylle oss med glede og fred i troen. Så Jesus, nå bare ber jeg om at all mørke, all depresjon, all frykt, all angst skal vike i Jesu Kristi navn. Vekk i Jesu navn. Herre, fyll dem igjen med gledens olje. La gleden komme tilbake. Vi bare proklamerer det ut. Glede skal på nytt fylle dine elskede barn. Herre, vi bare befaler all mørke skyer om å vike. Hjelp dem å bruke våpenet sitt. Hjelp dem, Herre, til å bruke sannheten som et våpen, Herre. Jesus, jeg bare ber om at de skal bruke ditt ord til å proklamere ut sannheten, og i det skal sette dem i frihet. Jeg bare erklærer det i Jesu navn. Frihet for alle mine søsken som opplever dette gjelder dem akkurat nå. Vi bare erklærer glede og fred i troen i Jesu Kristi navn. Amen. Og hvis du kjente at det er noe du vil ha, så sier du jeg tar imot i Jesu navn.